Bjerkesirkelen er en skiltet turløype som går hele veien gjennom grønt og boligområdene i bydel Bjerke. Og bokstavlig talt binder sammen mange tiltak i Roruddalssatsningen har gjort for å styrke folkehelsen og samfunnsdeltagelsen i området. I Bjerkesirkelen ser vi natur, kultur og helse i sammenheng. Her kan folk bli bedre kjent med egen bydel, både steder, lokalhistorie og natur, samtidig som det gir god helse å være i bevegelse. Bjerkesirkelen binder sammen mye av det fine vi har i bydelen vår. Deler av bydel Bjerke grenser til marka, og andre områder inneholder boligområder og industri. Bydelen er delt i to av en trafikert vei, men rundt omkring så finner du mange perler som gamle gårder, badevann, parker og naturområder. Om vi trekker dette sammen i en sirkel, så håper vi det blir naturlig for folk å ta en større del av bydelen i bruk. Folk fra de tettbygde områdene kan bruke marka, og andre kan oppdage mer urbane deler av Bjerke. Bjerkesirkelen må jo ses i ønsket om mer fysisk aktivitet, og det har vært viktig også å få til tilbud i nærmiljøet i et folkehelseperspektiv. For eksempel gjennom belyste turstier, tydelig markere med skilting og med en trasé, hyggelige steder å være som inviterer folk ut av sofakroken. Man kan selvfølgelig gå hele Bjerkesirkelen hvis man er ekstra sprek, men det er jo bra å begynne et sted, så da kan man heller gå mindre etapper og se hvordan det blir etter hvert. Det har vært et mål for Groruddalssatsingen å etablere møteplasser og friområder der folk bor. Bjerkedalen Park er jo i seg selv en attraksjon og har vunnet flere priser. Jeg har jo vært så heldig da, at jeg har fått vært med i en brukergruppe som kom med innspill til Bjerkedalen Park og hvordan parken skulle bli. Og i tillegg så har jeg liksom engasjert meg veldig selv i etterkant. Både skjøtsel og ta vare på parken og passe på det som skjer her. Ja, det er jo ikke tvil om at Bjerkedalen Park er et treffpunkt, på en måte, og mange går jo tur her. Ja, vi bor rett oppe her, så vi er her nærmere hver dag omtrent, på en eller annen måte, om vi går gjennom, eller om vi sitter borte i kaféen her, eller det har blitt veldig fint i forhold til hva det var, da. Det er jo blitt kjempefint grønt område, og ja, litt dyreliv, litt ender og litt ymse. Jeg går veldig ofte tur på flere plasser i Bjerkesirkelen, og jeg går der veldig ofte når jeg skal til Brobøk skolehage. Da. Der er jeg så heldig å ha på skjell, og da er det en idyllisk spasertur fra parken langs bekken og inn i Brobøk skolehage. Brobøk skolehage er et nydelig sted som mange burde oppleve. Det er jo både en skolehage for barnehager og skoler i bydelen, men også en parsellhage for lokalbefolkningen. I bydel Bjerke samarbeider vi tett med Brobøk skolehage om at flere skal få glede av både stedet og det som dyrkes her. Så skolehagen leverer frukt og grønt til paviljongen kafé i Bjerkedalen. Det er sysselsettingstiltak her med folk som er på arbeidstrening. Og det er mange åpne arrangementer året igjennom. Det beste er at man bruker sin litt fritid sin, og samtidig du får noe grønt hjemme. Det er smaken eller glede. Kort vei. Til hjemme. Man kan bare gå. De har årlig 2-3 aktiviteter, og så bunad. Det blir litt sosialt. Det finnes mange flotte kulturminner langs Bjerkesirkelen. Årvoll gård er en gammel akergård som bydelen har overtatt og utviklet til et kultursenter i samarbeid med frivillige lag og foreninger. Og den blir masse brukt av befolkningen i området. Her på gården er det aktiviteter for både store og små. Vi har mange foreninger som har sitt tilhold her. Vi har trim for eldre. Vi har også utleier til familieselskaper, konfirmasjoner og barnedåper og bryllupper og andre festligheter. Rett ved markagrensa så finner vi isdammen, som er blitt et populært møtested for familier, skoler, barnehager og friluftsinteresserte. Og lokalhistorien om isproduksjon som skjedde her frem til 60-tallet, det har vi bevart i det lille ismuseet. Isdammen ble jo kjøpt opp av Oslo kommune fra de som eide det, som drev produksjonen av is her i gamle dager. Isdammen Svenne ble dannet som en stiftelse for å støtte opp om bydel Bjerke sitt arbeid med å utvikle stedet. Praktisk støtte. Hjelper til med arrangementer, og vi har også våre egne arrangementer. Og så er det jo porten til Lillomarka, så det er veldig mange som trener her. Både ski, og løping og sykling. Og så er det veldig kjekt,
fordi det ligger så nærme offentlig kommunikasjon. Det tar 10 minutter å gå til bussen herfra. I utvikling av byen er det viktig at man også tar vare på de uberørte områdene. Sånne her ikke-steder gir rom for barns fantasi, og man kommer nært på naturen selv i tettbygde strøk. Vi tror det er lurt å lage møteplasser der både voksne og barn har noe å gjøre. Veitvetparken ligger midt i et stort boligområde, og her kan man fyre opp grillen, og mor og far kan sitte på en benk og se på det ungene driver med. Ja, det er jo en spennende plass for oss også. Frisk luft, og ja, vi trives her. Veldig mye rundt på skolen der, for det er veldig mange fine steder hvor du kan gå et år, og jeg liker det veldig mye. Mellom Veitvetparken og Bjerkedalen Park ligger grøntområder, boligområder og industri tett i tett. For å binde området sammen har vi fått laget små aktivitetsparker for trening og lek. Denne undergangen ble tidligere sett på som litt skummel og mørk, men nå har vi fått freshet den opp sammen med ungdommene her på Linderud og fått laget en idrettslekeplass. Før var det veldig mørkt og kjedelig her, og hver gang vi gikk forbi om kvelden så pleide vi å ta omveier rundt eller over broa. Vi malte her, og vi fikk tilbud om at de som var engasjerte i å tegne kunne tagge her. Det er kjempegøy å se navnet vårt her. Hver gang vi går forbi så sier vi at vi tegnet et sted. Det er det minnet for livet. Bjerke bydel er jo en av de bydelene som kommer til å vokse ganske mye i årene som kommer. Jeg tror jo det å legge Bjerkesirkelen på plass først er med på og modne å gjøre et område attraktivt før den fremtidige boligbyggingen kommer på de gamle nærings- og industritomtene på Vollebekk for eksempel. Og det uten at vi bygger noe grønt areal. Bydel Bjerke er en mangfoldig bydel, både når det gjelder natur, kultur og befolkning, og det vil vi vise frem i Bjerkesirkelen. Vi samarbeider med frivilligheten i bydelen om å skape liv og aktivitet i Bjerkesirkelen. Blant annet så samarbeider vi med Årvoll idrettslag om det årlige bjerkeløpet. Og de som tar den lengste løypa der, de vil jo få med seg hele sirkelen. Det er veldig varierende, og det synes jeg er veldig gøy. Jeg foretrekker sti og skog, så jeg synes det er veldig bra. Sett de stiene som er rundt nede her, også den nye dalen også, var jo veldig fin. Den var beintøff, mye tøffere enn jeg hadde trodd. Så jeg har jo steder oppi her som jeg ikke trodde fantes, som var veldig, veldig flotte. Og det er en veldig fin måte å bli kjent med nabolaget på. Så jeg er veldig glad for det. Det er bare å takke.